Prosjektet startet med eksperiment, hvor jeg prøvde å finne en måte å illustrere musikks påvirkning av billedkunst. Eksperimentet ble til transfer composition, hvor en elektrisk gitar ble brukt til å male et maleri. Lyden ble tatt opp, og seansen filmet. I denne forbindelse måtte gitaren ombygges for å fungere lettere med maling på strengene. Resultatet ble en visuell overføring av gitaren og lydens energi på lerretet. Maleriet lignet til en viss grad på Jackson Pollock sine action paintings. Ikke så rart, Pollock var vel kjent for sin musikalske påvirkning, da han malte rytmisk og danset med jazzlåter faren igjennom. Det var slik Sonics ble til. Til å begynne med et 20-talls gitarer, basser og deler innkjøpt fra internett og loppemarkedet gjennom tenårene. Som så ble utsatt for drillen og pendelsagens vrede i søket etter en variasjon av lyd, hittil ukjent for den konvensjonelle elektriske gitar. Sonics er en serie gitarskulpturer, ca. 40 stykk, bestående av ombygde og hjemmebygde gitarer, basser, kombinert med forskjellige materialer som rifler, hagler, pistoler eller deler som vanligvis ikke benyttes i gitarbygging, som stålrør, cellostrenger, fjærer, silikonmasse og plank. Instrumentene ble ikke laget med profesjonelle verktøy, men med de billigste alternativene. Vanlige hjemmesløyds håndverktøy, stemjern, hammer og skrutrekker, eller billigere elverktøy, driller, pendelsag og fres, med presisjon som ville fått en profesjonell gitarmaker til å grine høylytt. Dette kan for noen kanskje anses som forakt eller manglende respekt for instrumentene. Men tvert imot så er dette en kjærlighetserklæring til gitarens allsidighet, dens potensial til eksperimentering. Jeg ble i tidlig alder motivert og inspirert av en rekke alternative rockmusikere, som i søket etter en særskilt lyd hadde gått til drastiske steg i form av modifisering, individualisering og destruksjon av sine gitarer. Og etter hvert som rockedrømmen begynte å svinne, ble jeg inspirert til å realisere, materialisere alle disse ideene om gitareksperimenter, om hvordan gjøre dem ville, uforutsigbare og spennende. Ungdommens oppsparte skatter ble ofret. Jeg hadde ikke engang tatt i loddejern når jeg begynte, men etter 2 timer som gitarreparatør hadde jeg lært det grunnleggende, og begynte å borre og drille og lodde frem ideer uten den største presisjon, men med den største iver. Ikke som en gitarmaker, men som en billedkunstner, og det var med den forståelsen Sonics ble til. I etterkant av prosjektet har jeg blitt kjent med at Sonics-prosjektet kanskje faller inn under begrepet guitarhacking, et prinsipp hvor man tar objekter fra sin originelle funksjon og utbedrer eller forandrer dem. Formålet med Sonics var at publikum skulle kunne bruke dem. Dette var ikke passive skulpturer, men funksjonelle instrumenter. Kombinert med My First Record Label kan man spille inn lyd og musikk med Sonics. Slik sett lager de ny lydkunst som kan inspirere videre. Akkurat nå hører dere et resultat av dette i bakgrunnen.